debut i VM-sammenheng. I stedet for vår mann i studio og Bjørn Dæhlie. Han ser Men da må ikke Petter bruke så mye fokus bakover, for da kan han fort sette staven mellom beina igjen. Han må kun konsentrere seg på hva som skjer framover her nå. Kan ikke noen rope det til han da? Se framover! Ja, men han bare interessert i om han prøver å angripe Demenchev, for han har kontroll på Södergren. Det er det han signaliserer. Da han klinket det på jaktstarten. Se nå! Det er trangt! Han forbi! Se på Petter Northug da! Se på han! Oi! Og han distanserer de andre! Se her! Det blir 100 meter! Det blir kilometer! Har du sett på guttene? Se på Narsheim! Chicks in Bergen City, in Oslo, in Trondheim, and I just want to make love to everybody that's living Somnanger, okay? Ha! And Bergen. Ja, du vet.